godt si fete. Ja. Ganske fascinerende ting. Dette er kortet til Hunefoss. Jeg vil ha en heller en hjert, da! Jeg vil ha en høne! Hønemor! Kompelt! Det de som har tatt høna. Jeg skal flytte til Hønefoss. Høne? Høne på den tissehøne? Neseblu. Jeg må bæsje. Jeg må tisse! Nesehår. Hva skjedde med høna? Jeg bytte den mot en tyggis. Hvor er dassen? Jeg vet ikke. Frukt mitt vate! Vet du hva? Jeg er en mann. Er den ikke pep? Er den ekte dildo klart det her, ass? Hva trodde du?